Og det var først da, i det jeg tenkte det ordet, at det liksom gikk opp for meg hva dette handlet om. Jeg var jo bare helt utrolig forelsket i Johanna. Det var jo derfor jeg skrev det ned også, for å bevare det. Det føltes som å kaste seg ut for et stup. Enten ville jeg bli reddet og alt ville bli bra, eller så ville livet ta slutt. Du har ikke visst noe der, eller? Ja, ikke før jeg leste dette her. Du... Da føler jeg meg bare sånn dum. Du må jo ha sett henne naken, da. Tenkte jeg også, men samtidig så er det jo et grep, da. Litterært, mener jeg. Jeg tar gjerne en samtale med henne. Tenker du det at dette er noe som du kan tenke deg å gi ut, liksom? Ja. Det er for det er noen veldig intime beskrivelser. Ja. Veldig seksuelle. Å kunne beskrive kjønn og seksualitet så direkte, uten alle mulige kyske forbehold, det trengs. Dette her er jo en historie om skeiv oppvåkning. Her er boka di. Skeiv oppvåkning? Ja, det er det jo. Men er jeg skeiv bare fordi jeg forelsket meg i Johanna? Oui, c'est juste. Det å være forelsket på den måten, jeg merket hvordan jeg savner det. Jeg tenker på alle de jeg har ligget med.